Ja, da vi tilbake i Sogn og Fjordane da, for å gjøre det for andre gang, fordi vi tok ikke opp første gang vi gjorde det. Starter her med en fantastisk stavekjerke. Nydelig. Som da er, hva fant vi ut det var? Det var Undernes. Urnes. Eller Urnes, avhengig av om det står feil på den lappen her eller ikke. Veldig, veldig flott stavkirke, bygget av fire stykker. Det er alltid så veldig, veldig imponerende med alle de detaljene. Spindelvev. Spindelvev. Gammelt bygg. Det er vanskelig å holde det. Det er vanskelig å holde det. Her har det også gjort seg flid med en kirkegård og... Kan man grave opp... Nei, man kan ikke. Kan man det? Nei, jeg tipper at det er... Vi skal respektere de døde også. Ja, respektere de døde. Og her er en tareoppdrettsanlegg. Og det er temmelig kult, skal vi se hvem... Det har jeg aldri hørt om før. Opprett... Opprett av tare, da har vi ikke hørt om det. Frittgående tare, eller opprett tare. Det er det en debatt der, eller er det... Det er ikke en debatt. Det er to stykker fra Bulandet som har laget det. Veldig bra jobba! Men man trenger tare for å lage fôr, og... Man har vel tare rundt makibiter i sushi? Ja, sånn er sushi-greiene. Men veldig, veldig kult, og det er jo... Jeg har sett et tare-opprettsanlegg, og det var sånn det så ut. Hva for noe? Det var sånn det så ut. Det var nydelig. Ja, veldig bra jobba. Her tipper jeg er Slotten om 100 år. Slotten om 100 år, med hva er Slotten? Det kan være så mangt. Vet vi hva Slotten er, egentlig? Slotten er noe om 100 år som jeg er veldig... Men det er en fotballbane her i hvert fall. Det er en fotballbane her. Et stort bygg med noen mennesker inne her. De står på rekke og rad alle sammen, kjempeflinke. Og her er det et bygg til med det samme, og en basketballbane ved siden av. Og den er bygget av to kompiser fra Førde, og jeg er mektig imponert. Det er store, store byggverk, og de er, hva heter det, de er presise. Presise, veldig rette linjer. Det er korrekte former, rett linje, flott. Mye rette linjer i Minecraft, det har jeg lagt mektig. Det er det. Men da er det fort gjort, og hvis du gjør en feil da, så er det fort gjort å se det, vet du. Det stemmer, det er helt korrekt. Bra, bra, bra. Her har vi da Sogndal idrettslag. Altså SIL-merke, som det kalles. I 1926 så ble Sogndal idrettslag stiftet. Det stemmer, det har vi lært nå. Det har vi lært nå, det står der. Det er overraskende nok to stykker fra Sogndal som har laget dette merket. Oi, oi, oi. Men det er veldig, veldig bra jobba. Ja. Det er mye detaljer, og de har også laget en liten hage nedi her. Ja. Og så er det noe elektronikk som foregår, som du kan trykke på. Jeg prøvde å trykke på det i sted, men da skjedde det ingenting. Da. Det ser ut som blod. Fordi jeg gjorde det feil, men det er nok fordi vi det her... Men var ikke det de lysene, de som jeg trodde var en sånn... Jo, det her... Det restrollet opp... Ja, kanskje det er de, ja. Ja! Det er det der! Men slår du deg når du gjør det, for det er en sånn blodpøl ved siden av? Nei, det er ledning. Det er sånn ledning i stedet. Ledning i stedet som blod i Minecraft. Ja, men det er lov. Så her er det skruer av de greiene. Vi skal gå på kvelden, for nå skal vi bare stå. Ja, så jeg trodde det skulle være de her, ja. Ok, da var det ikke det. Veldig bra jobba, veldig kult. Her tror jeg, det her slo meg litt i bakken, rett og slett. Ja, nydelig bygg. Det er bare å pakke kofferten og bukke seg inn. På Kviknes Hotel. Nydelig hotell. Det er svært detaljert. Helt vilt, og det her er to venner som har lagd på 7 timer. Ja, herregud, altså. Det er helt vilt hvor svært det er. Det skjønner til og med jeg som ikke kan Minecraft at dette har tatt deg tid. Og det var to stykker fra Sandvannet, da. Gratulerer. Da er det bare å gå inn i resepsjonen og boke et rom. Det er det. Og vi fyker videre til Førde Rådhus, eller Rådhus i Førde, som noen kaller det. Er det Førde Rådhus eller Rådhus i Førde? Jeg vet ikke. Der har du vært. Uavhengig av det, er det imponerende. Der har du vært. Jeg har ikke vært i Rådhuset, men... Utenfor vi sett det. Ja, jeg har vært der. Dette er intet flere enn 3 stykker fra Førde som har bygd hele den greia her. Og her er det mye, mye forhold som man passer på at det er like forhold til hverandre og sånne ting. Oi, der vil jeg spise middag! Nydelig! For å få det til å se ut som Førde Rådhus, så må det være påpasselig med hvor langt du gjør den veggen, hvor langt du gjør den veggen. Og her har de vært eksakte. Jeg skjønner ikke helt hvordan man er så eksakt, ja. Men 3 stykker fra Førde har i hvert fall skjønt det. Nydelig, med parkeringsplass også. Nydelig bygg. Stemmer. Rett videre til Utvær Fyr. Det røde fyr.
Ikke en rød fyr, men et rødt fyrtårn. Røde fyr og utvær her. Og her kan du gå opp alle trappene, så du kommer i øverste etasje. Vi tar snarveien, så får vi sett det bedre. Det skal sies at de trappene veldig fine, så de verdt å gå hvis man der en gang. Det veldig sunt. Og så det da plekterversjonen av et våpenskjold som på toppen der. Det var vel det vi fant ut av. Og så var det... Kommer du deg ikke ned? Kommer du ikke inn? Kan du ikke bryte deg inn da? Jeg trodde jeg gjorde det. Det? Her er det! Der er det et hull. Oi! Oi, der knuste du en stein? Eller var det bare sånn effekt? Ja, det var det litt. Der ja, ikke sant? Litt sånn... Der ja, for det er ikke blod, det er elektroder. Ooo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 
Jeg fikk ikke skrudd av. Men det skrudd seg på rundt det sånn. Åh, oh, det er kult! Det sa jeg ikke snart. Details. Veldig, veldig bra. Vi fyser av gårde bortover her. Ja, det var en fra Harbakke og en fra Kolgrov. Veldig bra. Som var utverfyr. Her sitter det tre piker. Ja, det er nydelig. Og tar en titt på noe greier på TV-en. Som ser kjent ut. Ja, ser disse karra kjent ut. Ja, det er gutta i flipper. Ja. En dev blomst her, litt brus her. Er ikke det sugerøret kult? Det er glass. Det er glass, faktisk. Det er kjempekult. Popcorn her. En skuff med håndkontroll til PlayStation der. En fjernkontroll som er lik som den mormoren min hadde før der. Og her sitter jentene jentesen. Veldig kule strømper hun ene hadde der, de svarte. De sorte strømpene. De var RF-strømper med sånne ruter. Ja, det, det kan være høye støvler da. Det kan det også være. Dette er da tre veninner, regnende tre veninner. Ja, tre veninner fra Skei. Fra Skei, som yes. Ser på nå. Og det, det synes vi var gøy å si i sted. Se på at vi nå ser på at de ser på. Nå ser de på at vi ser på at de ser på. Ja, det, det er veldig gøy. Det er fett. Så er det dette stedet her. Dette kom vel frem til at var... Skule. Vassen skule med en vri. Med en vri. Og den vrien er ikke vanskelig å spotte, for å si det sånn. Den er til stede, den er tydelig. Den er tydelig, det er... Det er, en, blitt en veldig modernisert skole. Tre midt i der. Oi, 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 dette er... Her er noe crazy gulv. Toalett, her kan du gå inn. Her var mige på gulvet, om du vil. Det er lov å si mige. Mige er lov. Tror jeg. Her er skolebenken, der er tavla. Skru av lyset, og så stikker jeg. Aaaaah! Fortsatt ferie, stikk! Veldig fint. Veldig, veldig kul skole. Den, her står det faktisk sånn skilt. Bygget av Dandelion Gaming og Danve 2002. To venner ifra Vassenden, overraskende. Altså, det var nydelig. Nå begynner vi å nærme oss slut her. Her, vet du, har vi hengebrua via Ferrata. Veldig dramatisk. Vær forsiktig. Ja, det går bra med meg. Jeg er creative, vet du. Ok, nå kan du ikke slå deg. Nei. Her er det en veldig dramatisk hengebro, som i en scene fra en actionfilm. Fra Indiana Jones. Indiana Jones er filmet faktisk i via Ferrata, ja. Veldig, veldig kul den. Og det, her er det sånn der, her er det ikke til å stikke under en stol. Hvor forbanna vanskelig det er å bygge fjell og landskap. Fordi her har det bare vært helt flatt. Så de har gjort en enorm jobb. Og det er da to stykker fra Hornendal. At to stykker har plassert alle de blokkene her. En og en sånn kloss. Og jeg er litt sånn nysgjerrig om det er, det er sikkert kjult inn her. Ja, det er det. Altså, det er litt gøy. Det er litt gøy, vet du. Ja, hvis jeg klarer det da. Der, ja. Oi, her var det mørkt. Ja, her er det mørkt og godt, ja. Men da kan du... Oi, der er det ikke sant, glowstone hjelper, men er det sånn, for det har jeg lært i Minecraft at det er sånne, det kan være sånne skumle folk her. Ja, men det har vi ikke på den serveren. Ja, fordi folk lov å være med. Nei. Se her da. Kan man lage en apokalypse-versjon av alle kommunene en gang? Er det neste event? Og zombien har tatt over. Ja, det er ganske gøy faktisk. Skal jeg tette igjen her da. Ja, gjør det. Nå lyser det inni apparatet. Det er det hemmelige hus inni der. Åh, så koselig! Og så... Hva er det med da? Det tror jeg var alt. Det var rett og slett det for Sogn og Fjordane. Tusen takk for at du så på. Nydelig. Ha det. Ja, ha det.